Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en Makeup Mecca surprise bag til. Dette er pose nummer 16, og 16 er favorittallet mitt, så jeg har sånne store, store forventninger til den posen her. Egentlig ikke. Jeg tenkte jeg skulle gjøre sånn som forrige gang. I tidlig april så la jeg også ut en video om at jeg åpnet nummer 15, så jeg kan linke den under hvis ikke dere har sett den. Og det jeg gjorde var at jeg åpnet posen, men så prøvde jeg da disse produktene som jeg kom til å beholde, og det har jeg tenkt å gjøre i dag også. Når jeg kjenner etter på den posen her, så kjennes det ut som det er veldig mye sånn mascara-produkter, holdt jeg på å si. Det kjennes ut som det er en leppestift inni her også. Men vi åpner og ser, vi kan ikke sitte her og lure. Jeg kan egentlig vedde ganske mye penger på at det helt sikkert er et brynsprodukt oppi her. Første, en Makeup Mecca Cream leppestift i fargen Cute. Det er en sånn sterk, sterk rosa farge. Eller en rød. Litt vanskelig å se, men vi skal se på det etterpå når vi åpner den, for den kommer jeg til å beholde, fordi at jeg er veldig glad i sånne farger. Så har vi en Bon Bon Lip Gloss. De er fryktelig søte, altså. Det jeg oppdaget forrige gang er at det er en del produkter som er litt sånn, skal jeg kalle det, rester etter julekalenderen deres, tror jeg. Dette er en av dem. For denne tror jeg var sånn som kom i julekalenderen. Og som vanlig så er jo ting på tilbud. Denne står at han skulle ha en verdi på over 400. Men fordi du kan få alt på tilbud, så i hvert fall forrige gang så kunne jeg når jeg plusset sammen alt sammen jeg fikk i posen, med de prisene de hadde den dagen som jeg sjekket, så var det rundt samme prisen som jeg betalte for posen. Kanskje 10 kroner dyrere. Så ja, vi har snakket om det før. Jeg synes det er litt synd at de gjør det sånn, men jeg synes det er litt synd at de bruker den måten her å bli kvitt ting på, men jeg skjønner det jo samtidig da. Men jeg skal beholde den lipgloss nå, for den så ut faktisk som kanskje er litt fin over den leppestiften. Så har vi en concealer. Dette er Makeup Mecca Creamy Color Correcting Concealer i fargen Pink. Forrige gang når jeg åpnet så fikk jeg jo en concealer. Den er jeg super fornøyd med. Jeg har brukt den etterpå. Jeg bruker den uten at jeg ikke skal ha på foundation. Jeg bare tar den litt sånn rundt i ansiktet på de røde stedene og ting jeg har lyst til å dekke over. Og blander den ut. Og etter det, nå kan det være for at jeg sminker meg veldig sjeldent. Og det kan også være det at jeg nå filmer et annet sted og bruker litt sterkere lys og sånne ting. Men det var noen som sa det at hun syntes det var så synd at jeg hadde begynt å bruke filter på videoene. Fordi at hun likte når det var mer naturelt. Og jeg bare, altså jeg hadde ikke visst hvordan jeg skulle putte på filter på videoene likevel. Så det har jeg ikke gjort. Det er bare det at, en, jeg var sminka, og to, jeg filmer på et annet sted som er litt sånn, stedet jeg sitter nå er jo mindre enn der jeg sitter når jeg filmer hos Pia for eksempel. Og på grunn av jeg da fortsatt har den stålampa bak, så det bare blir bedre lys, tror jeg, i de videoene her. Men jeg skal teste den her, nå hoppet jeg helt over til noe helt annet, egentlig. To produkter igjen. Jeg håper egentlig på en mascara. Det er en øyenskygge i fargen Merge. Gull. Den var utrolig stilig. Den gleder jeg meg til å prøve. Det siste er en mascara. Dette også tror jeg er en mascara man fikk i julekalenderen. Det er Makeup Mecca Ultra Length Water Resistant Fiber Mascara. Gleder meg til å teste den. Makeup Mecca sine mascara er veldig, veldig bra. Folkens, dette er første gang jeg kommer til å beholde alle produktene i en sånn pose. Jeg tror 16 jammen meg var lucky for meg, altså. For det første så er det liksom det at man har fått, man har jo så å si fått en hel look med øynskygge, mascara, leppeprodukter og concealer. Det jeg tenkte at jeg skulle gjøre nå er at i den sminka her, holdt jeg på å si, som jeg nå skal teste, så tenkte jeg at jeg skal bruke concealeren som en øynskyggebase. Og så tester jeg concealeren en gang til en annen gang når jeg på en måte skal sminke ansiktet også. For jeg ser for meg at den her kanskje ikke kommer til å funke like bra som på den måten som jeg brukte den andre, men at jeg liksom tar også bare brukeren på en måte disse stedene som jeg har lyst til å dekke over. Så da har jeg heller lyst til å prøve den en gang som jeg skal ta på meg foundation og hele pakka. Skal sies det at det er litt vanskelig å komme inn i disse produktene innimellom. Men en concealer kan jo fint brukes som øynskyggebase også. Man må virkelig jobbe for å komme inn i de tingene her, altså. Vi begynner med concealeren. Jeg har sjekket prisen. Den blir nå solgt på Makeup Mecca sine sider for 50 kroner. Den er på tilbud. Den er på halv pris. Altså, fargen pink, jeg vet ikke om det liksom er... Jeg tror kanskje dette blir en slags sånn... øynskyggebase concealer, for den var veldig, veldig lys. Ikke helt om den hadde passet seg på huden min. Kanskje sånn under øya for å skikkelig lysne opp.
Men han trekkes fort utover da. Eller altså, det var veldig kjapt å blende den ut, liksom. Ja, den blendet seg veldig fort ut. Fornøyd med den. Men som sagt, tror ikke han kommer til å funke som en concealer. Det tror jeg han er alt for lys til. Jeg ser jo det på øynene mine. Men jeg skal prøve den en gang når jeg tar på foundation også, så skal jeg prøve den under øya. Da går vi videre til øyenskyggen. Øyenskyggen så jeg nå på hjemmesiden om jeg satt koster 49 kroner. Det så faktisk ikke ut som det var et tilbud. Det så, men jeg vet ikke om det her er noe de har satt ned på en måte helt da fast. Fordi de ikke skal ha det lenger, eller hva det er for noe. Men 49 kroner koster den altså, så nå bare på de to produktene så skal de ha det at da er vi faktisk oppe i det posen kostet. Det liker jeg. For forrige gang så var det sånn at jeg fikk jo en lip liner og en leppestift, og de to kostet liksom 25 kroner til sammen. Så forrige gang så var det litt sånn... Åh, jeg elsker den fargen her. Jeg bruker nå en litt sånn stor fluffy kost til å legge den i creasen. Nå skal jeg bare ha den fargen her på meg, men jeg vil gå først inn i creasen og legge den der. Og så bruker jeg en annen kost til å ta den på hele øyelokket etterpå. Åh, jeg digger den fargen her. Den var kjempefin. Litt sånn drysset altså, men det er jo gjerne disse glitterfargene. Altså, han gir ikke sånn kjempemye farge, men han gir nok farge. Og så skal jeg nå sjekke når jeg skal ta den på hele øyelokket, hvordan det er å eventuelt bygge den opp da, hvis man vil ha sterkere farge. Det er jo sånn som vi har sett flere ganger også, at det lønner seg å ta på denne type farger med fingrene. Så jeg tar nå bare og så legger mer farge på hele øyelokket. Og så skal jeg gå over med fingeren etterpå og se om jeg kan få bygget opp fargen litt. Men jeg elsker gulløyenskygger, og denne var veldig, veldig fin. Nå går jeg inn med fingeren, og så, ja da. Denne fargen kan helt fint bygges opp, men jeg ville gått over helt til slutt med fingeren på en måte. Vet ikke om denne fargen kan være litt sånn vanskelig å se på kamera. Kjempefin farge. Maskaren fant jeg faktisk ikke prisen på i... Eller på nettsidene deres, så det er sikkert da fordi at han er etter julekalenderen. Så har de sikkert fått sendt ut det de hadde. Ganske spennende kost, veldig, veldig liten. Skal vi se? Da kjører vi. Han virker litt tørr, faktisk. Han vil liksom ikke helt... Jeg tror faktisk ikke jeg at jeg har prøvd en fibermaskara før. Er det en spesiell måte man skal ta på seg det? Jeg vet ikke helt om jeg ble helt imponert her. Jeg synes den maskaren her, liksom... Den viser veldig at jeg har få øyevipper. For å si det sånn. Det er en veldig fin sånn hverdagsmaskara. Sånn at hvis jeg finner ut at jeg har lyst til å ta på meg en litt maskara før jeg drar på jobb, for eksempel. Så er det en veldig fin maskara til det. Skal jeg på fest, eller hvor ofte drar jeg på fest nå, men skal jeg liksom bort hvis det er liksom det at jeg skal pynte meg, så vet jeg ikke om dette er maskaren jeg hadde gått etter, fordi at hvis dere har hørt meg snakke om maskara før, så har jeg ganske høye krav til maskaren da. Det er det at han skal synes, han skal gjøre vippene mine tjukkere, og det ser ut som jeg har fler. Så jeg vet ikke helt hva jeg synes om den her altså, men igjen, en sånn helt fin hverdagsmaskara, og skulle det være sånn at jeg tar på meg denne fibermaskaren feil, hvis det er en sånn triks til hvordan man skal ta på seg fibermaskara, så si ifra, så kan jeg prøve å gjøre det på den riktige måten eventuelt, i en vlogg eller noe sånt, eller neste gang jeg skal ta en sminkevideo. Altså helt, helt grei, ikke favoritten min, men helt, helt grei, igjen en veldig fin sånn hverdagsmaskara, og... Man trenger det jo hvis man plutselig føler for at man har lyst til å ta mascara på seg før man drar på jobb. Igjen så må man veldig jobbe for å komme inn i disse produktene, synes jeg. Det er leppestift-tid. Jeg digger farge, men hei opp. Se på den fargen. Da går vi inn. Så tar vi litt utenfor, for det hadde ikke vært meg hvis ikke jeg gjorde det. Ok. Er dette helt fargen for meg? Jeg tror ikke det. Det var en veldig fin leppestift, veldig enkel å ta på. Nå har jeg veldig tørre lepper for tiden, så det hjelper jo ikke produkter på en måte. Så det er ikke leppestiften jeg reagerer på, det jeg reagerer på er fargen. Jeg vet ikke helt om jeg synes det var meg. Dette er en sånn type leppestift som jeg elsket, og som jeg hadde digget å bruke før. Nå vet jeg ikke om det kanskje er litt sånn... litt mye? I don't know. Men vi kan prøve denne lipglossen med en gang da, og så se hvordan den blir over. Kanskje den på en måte roer det ned litt. Kommer med en sånn... Doe Foot Applicator. Vil jeg si at han roet? Nei. Å, herregud, den her smakte godt. Han roet han ikke. Han har en fantastisk smak og lukt på den her. Men han gjorde bare leppene mer liksom skinnende, da. Leppestiften kostet 30 kroner.
Skal jeg se om jeg finner prisen på den lipglossen. 15 kroner koster den. Siden jeg ikke vet prisen på mascaraen, så er i hvert fall verdien på posen sånn som prisen er i dag, 145 kroner. Si at mascaraen koster 50 kroner da, så er jo det fortsatt da halv pris av det de sier at posen skal være verdt, og jeg skjønner på en måte at det er verdien før ting blir satt på tilbud, men som jeg har sagt tidligere, og som jeg sier igjen, så synes jeg det er synd at de velger å putte ting som, altså bare ting som på en måte de vil bli kvitt, og som de har på tilbud oppe i posene, men det skal også sies at denne posen var den beste jeg har åpnet så langt. Jeg synes han var veldig, veldig bra. Jeg skal beholde alle produktene. Leppestiften blir nok kanskje mer litt sånn, nå skal jeg på sommerparty type ting. Men det gjør jo ikke noe det for så vidt. Så jeg er veldig fornøyd med posen her. Jeg er veldig glad for at jeg kjøpte den. Jeg synes det var morsomt å teste produktene for dere også. For å se hvordan de er. Og jeg håper dere likte videoen. Tusen takk for at dere så på. Håper dere får en kjempefin dag. Og så ses vi. Ha det!